Så er vi tilbake igjen, liksom. Det jo merkelig, men nå har jeg jo fått bakgrunnen litt her med foreldre som var ivrige. For du kan spille fela, du, Bjørn. Ja, det var jo både... Hvordan var det seg? Nei, det var jo egentlig han stod... Du har ingen musikalsk utdanning? Nei, det har jeg ikke. Du har selv lært? Ja. Hvem var det du lærte av? Nei, det var i miljøet det da. Det var jeg eneste, og deg jeg hørte. Ja. Men har det godt gehør i familien? Det tror jeg nok at vi har, men ikke noe sånn absolutt. Det har vi ikke. Men og teknisk, nå har vi vært fra trompet til trekspill til... Nei, du vet at denne fela, det var... Vi begynte med country. Nå er vi tilbake på fela. Ja, så da... Da var det jo egentlig han Storsletten som vi skulle ha til å spille fele, fordi at vi måtte ha med den når vi hadde country, fant vi ut. Ja. Den var vi enige om. Men så gikk dette så, var så pirkete liksom. Så var det så at jeg skulle prøve litt, altså tråkket jeg litt hardere på denne bågen jeg da. Så, du hadde ikke noen kurs i felespilling? Nei. Det eneste kurset som vi kan si, noen var i nærheten av kurs, jeg kjøpte en LP-plate. Ta en som heter Pete Seeger for å lære litt sånn banjo, for jeg måtte jo ha med banjo også da. Du spiller banjo også? Ja, så jeg hadde en Harald, for å ta det først da. Han hadde en mandolin oppe på rommet, og den prøvde jeg på å fekta litt grann. Jeg hadde en sånn bok med grep han. Ja. Altså, og så, du hadde akkordgrep? Ja, akkordgrep. Og så var det... så kom vi opp i denne tenorbanjon, men Pete Seeger, han hadde over 5-strengs langbanjo, og det var det som var liksom countrybanjon da, og da lærte jeg litt grann der. Der har vi det med banjo, det er Guri på Møkkaven, har vi ikke hørt, den må vi nesten ha med her, så vi... Den må vi heller synge, den vet du, live. Ja. Ja, det tror jeg. Ja, nei, men jeg tenkte det, vi kunne ha spilt den på grammofonen. Vi kan flytte inn en ting. Da du lurer på hvordan du liksom lærer å spille fele, ja. Der har jeg litt av god historie. Ja. Det jo en som heter Bjørn Elvestad som spiller gitar i Ole Ivars. Ja. Han var jo med i Torgjengs i 5-6 år også. Og hvordan han lærte å spille fele, han kjøpte en kassett av Svein Nyhus, og så kjøpte han seg fele, og så hørte han på Svein Nyhus, og så lærte han seg å spille slik som han. For det at han hadde det gøret han har. Jeg hadde en svigerfar. Ja, det er klart. Jeg hadde en svigerfar som spilte fanitullen, men da må du stemme om fela. Jaha. Han var ram, altså. Ja, da lærte jeg til han. Hva skal du spille nå? Er det gitar? Skal vi... Det er fela, da. Er vi digeligelo nå? Nei, skal du høre den? Nei, du kan da den. Nei, vi hadde... Vet du, han spilte sånn gammeldans, vet du. Går det gærent? Da spiller vi ikke ute på dans. Går det gærent med Totenpop på gjenforeningen der, så skjønner jeg at dere kan starte gammeldansorkester. Jo, men han driver med at det der så blir kan bli ganske allsidig. Vi hadde jo i Torgjeng som vi kan komme tilbake til senere, så var vi ganske progressive der, altså. Ja, ja. Så det var den andre versjonen. Skal du ha Guri på Møkkaven nå samtidig, at vi får fram han onkelen ordentlig? For det ble Karoline Kjøs og Guri på Møkka. Men Ivar hadde riktig nok et vers til, men vi får ta der jeg kan. Ja. Første gang jeg så at Guri stod på en møkka hel. Jeg syns han var så tjukk og rar og god og rund og rød. Og hjertet mitt det hamrede panke og du slo jeg. Dækkan kjære meg, du Guri, du er god. Så rusler jeg så sakte li mot møkka høys topp. Han Guri så og flirte, og så jeg kom der opp. Så vi på hverandre, så vi oss omkring vi. To vi tenkte jo være på ingen verdens ting. Men du hadde ei som hette... Karoline Kjøs, Ivar. Ja, men den kom senere. Ja.
Ja, ja, men vi kan ta den og nå, så ettersom det er onkelen som kommer, så det... Ja, ta litt han, da. Ja, ta litt. Efter. Efter, ja. Ja. Jeg heter Caroline Kjøs, og budeie I et fjøs. Og tida den lang og tung, og eller fri noen gang. For kumøkk her og kumøkk der, det tyter I milla klør og tær. Og eller regn på klær og bein, og eller minst på hein. Men ellers jeg deilig, ja det vet vel du. Mjølk drekker jeg ikke, nei hutta meg du. Men alle de andre, de drekk og drekk og drekk. Men ja, Caroline skar som eller få noe slik eller vel av spilsbar. Det var litt da. Ja. Så det var lystig I stua når han kom, gitt? Ja, jeg skjønner at det var... Nå fikk vi noen flinke dansere bak her også, så nå var det... Men, ja, nei, jeg skjønner at det var lystig I stua. Men hva, brødrene Hansen, hva fremtiden skal bringe nå? Da har vi vært igjennom fra... 1960 som altså der vi tilbake igjen der Kuppern og Brenden drev for fullt og så vi på til Nordtug eller og Bøkko for å snakke idrettsspråket hva skjer nå fremover? Du tenkte på reelt? Ja, ja men hva vil dere hva tenker dere om livet fremover? Nei, det jeg tenker sånn at det får komme hva det kommer vil ja, så det må vi ta innrette og sette hvordan det går Det veldig mange som spiller noe som fryktelig flinke. Mm. Så vi driver egentlig bare å spille litt for moro da. Det ikke så verst å samle nærmere 1000 stykker på to kvelder I Totenvika når de opptrer på Viken 2. Det jo ikke verdens navle akkurat. Neida, men jeg har jo bandet mitt intakt, altså Nye Torgjengs. Nye Torgjengs, ja. Det intakt, så det Spiller du mye? Ja. Nei. Det har markedet synker siste med 80%, så det jo snart at bare disse festivalene som noe særlig. Forresten et intervju med Ole Ødegård, Ole Ivars her om dagen, og det, han sa det samme, så de måtte ha med seg disse store festivalene for å få det til å gå rundt, altså. Og det jo det største bandet som har, ja, det som hadde gjort det beste de senere årene I Norge på dansebandsiden, da. Så det jo... mer så progressive bander som har vokst opp og har noen konserter her og der, men de blir liksom I mindre målestokk, det jo utenom festivaler. Det noen få hoteller du kan få tak I noen jobber, men det blir litt rare greier. Men litt trekk har vel på etterspørselen, sier vi I det som vi har kalt Totenpop etter hvert, det kommer jo noen kvelder nå fremover. Nå skal vi jo faktisk spille Totenpop-show på Biri den 27. august da. Sammen med Tremlows? Ja, sammen med Tremlows og Beatniks. Ja. Ja. Og Falcons også. Ja, Falcons også. Ja, det både kretsvinnere og norgesmestere og... Og vi har med en gammel stjerne da, som var med oss og sång før I Evig Ekse. Ja. Ja da. Du har laget en egen låt om den der... Ja da. Hvordan går den da? Den heter Biri. Ja. Ja, det blir en overraskelse på Biri. Det blir en overraskelse. Den vil ikke ta nå. Nei. Og så skal vi på Lena Martin. Lena Martin, ja. I fire dager til endelig. Hvordan skal det gå, Ivar? Det spennende. Skal du kle deg ut da, så det blir nytt show for publikum hver kveld? Det blir nytt show hver kveld. Ja. Men vi skal jo også ha en talentiade, så nå jeg jo talentspeider, da, så jeg driver og ser etter om vi får tak I nok nye talenter. Ja. Men det skulle ikke forundre meg om noen kom og prøvde å være av oss nedpå der, altså. Det hadde vært moro. Med noen som skulle etterrappe Det godt å vete og dobbeltgjengere, vet du Ja, det skal vi smake full Og så har vi dannet Eller dere har vært med på å danne en forening For å... Totenpopens venner Ja, hva skal den gjøre? Den må være med å hjelpe til å jobbe Det har vært veldig mye jobb med dette her, egentlig. Synes jeg, da. Du sitter døgnet rundt med Totenpop? Ja, det har vært mye, så det litt fri man har også. Ja. Ja. Men det for å fremme interessen for musikken. Ja. Det er jo ikke bare for det gamle, det vel også for prøvetalentiade. Det har vel vært gitt ut en pris også, ikke det? Til området. En til en var det orkestret som fikk den på...
To setere. Og da var det jo litt overraskende. Jeg var jo selv til å se det oppå der, og så var mye folk som kom på to setere en søndag ettermiddag for å høre gamle musikere. Det, det var jo var det, det aldri vært så mye folk på. Det var jo egentlig så skulle vi lage et DVD-opptak vi ut på der, så ja. Det skulle ikke være noe, men så var det noen som hadde fått fire linjer i Totens Blad. Og så kom det masse folk ut på der. Ja. Så da måtte vi kjøre show. Da gikk ungen telegrafen. Ja. Da var det mye folk på Torsheim. Da måtte vi lage show på sparket. Ja, da gikk det også. Men da får vi kanskje si det at portrettet er delvis gjort med brødrene Hansen og Una Korda og fremtiden vi bringer. Det kan hende kommer en del 2 her for å se. Det kommer vel del 2 på Torgjengs og del 2 på Una Korda og kanskje en bit med Totenbjørn og kanskje med Harry Andersen og så videre. Da kommer flere. Del 2 på familien Hansen nå kanskje. Så Bakkeli. Der. Og Bakkeli, ja. Bakkeli, ikke minst. Så det er masse muligheter til å få se mer video og mer musikk på qtv.no. Ja. Ok. Da tror jeg vi sier takk for oss fra Mjøsas bredd, ja. Sol og brødrene Hansen, og kan man ha det bedre enn her?